Takk, president. Barna våre representerer de største verdiene vi har, fremtidens kunnskap og kompetanse, vårt velferdssamfunn. Den sikreste investeringen vi kan gjøre, å investere i barns trygge oppvekst, barnehage og skole. Norge har en velfungerende barnehagesektor med et mangfold av kommunale, ideelle og private barnehager, som i sum bidrar til kvalitet, mangfold og valgfrihet. De store samfunnsoppgavene løser vi best i fellesskap, og for Høyre det tindrende klart at Jenny i Lungårdsløkka barnehage og alle hennes kollegaer i private og ideelle barnehager landet over skal være en del av norsk barnehagesektor også i årene som kommer. Venstresidens nei til private aktører har en stor kostnad. Oslo og Bergen kommune har for eksempel brukt 1 milliard kroner på å kjøpe opp velfungerende private barnehager. Venstresiden velger ideologi framfor kvalitet i tjenestene. Beregninger fra Agenda Kaupang viser at norske kommuner hvert år sparer i snitt ca. 2,2 milliarder kroner på private barnehager. Det forstemmende å være vitne til at Støre-regjeringen på et år har klart å snu arbeidsglede, investeringslyst og fremtidstro til uforutsigbarhet, usikkerhet og uro i en av våre aller viktigste velferdstjenester. Norske barn fortjener høy kvalitet i barnehagetilbudet, uavhengig om barnehagen de går i kommunal, ideell eller privat. Barn ulike og kommer fra forskjellige familier. Derfor mangfoldet i sektoren viktig, sånn at familier kan velge mellom ute- og matbarnehager, bondegårds- og musikkbarnehager, idretts- eller kulturbarnehager. Det fint at barnehager har ulikt fokusområde, sånn de med på å spre kunnskap og skape interesse for det vi skal leve av i fremtiden. Det å kunne velge en verdi i seg selv, og for Høyre foreldres rett til selv å velge barnehage for sine barn en forutsetning. Barnehagesektoren fortjener og trenger trygge og forutsigbare rammevilkår, sånn at de kan fortsette investeringen i ansattes kompetanse, barnehagebygg og lekeapparater. De som jobber i barnehagen fortjener å få ros for innsatsen de gjør for oss som samfunn, for tryggheten de gir barnefamilier i hverdagen, og for at de legger et godt grunnlag for barns skolehverdag. Egentlig fortjener barnehagesektoren et barnehageforlik 2.0. Høyre vil gjerne være med på det, men det krever at regjeringen legger vekk de ideologiske skylappene sine og setter barn og barnefamilier foran ideologi. Private og ideelle barnehager bidrar positivt til samfunnsregnskapet, og det på tide å anerkjenne verdien av det. Høyre prioriterer kvalitet i barnehagetilbudet og familiers valgfrihet først, og det vil vi fortsette med.